No. Yes, Esther. Hei. Det er Endre her. Ja, veldig hyggelig. Ja, da skal vi ha en intervalløft. Elghus. Ja. Så ser du har fått på det rette antrekket, ja. Det er bra. Ja, det har jeg. Ja, så skal jeg begynne å vise deg litt teknikk på elghus. Åja. Det du gjør når du tar elghus,